Villaksen er veldig viktig for oss i Marine Harvest og andre havbruksselskap. Fordi at hvis vi ikke har hatt den, så har vi ikke hatt den laksen her som driver og hopper i merra. I tillegg så er det jo villaksen som har lært oss at laksen som mat er et fantastisk produkt. Og et nødvendig produkt for verdens matvareforråd. Så vi har mye å takke villaksen for. Nå er vi med Havforskningsinstituttet på et laksesmolttrålingstokt i Hardangerfjord. Det er et tokt som vi gjennomfører langs Vestlandet med hovedvekt på Hardangerfjord, Sognefjord og Nordfjord. Det er for å fange et visst antall laksesmolt, slik at vi kan se på infeksjonsnivået av lakselus på de fiskene. Havforskningsinstituttet gjør en veldig viktig jobb, for de kartlegger ikke bare enkelte faktorer, men alle mulige risikofaktorer som kan på en eller annen måte ha negativ påvirkning på villaksen. Og det er veldig viktig å få kartlagt, så vi ikke mister noen av faktorene som kan ha betydning. Da tror jeg at det mest fornuftige vi kan gjøre er at vi tar et hal nå på 3-4 timer. I denne retningen så snur vi motsatt vei. Får vi det begge veier. Ja. Det som ville ha gjort oss i Marine Harvest og hele Havbruks-Norge glad, det er hvis de vil få et godt utvalg av en god, sunn, frisk smolt. Som har gode betingelser for å gjøre det godt ut i havet, komme tilbake, komme opp i elven, og som selvfølgelig har et lite antall lus på seg. Villaksen har jo mange utfordringer, og litt av grunnen til at villaksen har det er nettopp fordi at den er en art som utnytter mange forskjellige habitat. Som ung så er den i elven, som ungfisk og som voksen så er den på beitevandringen i sjøen, og så kommer den tilbake til elven for å gyte. Og det ligger i sakens natur at da er det mange faktorer som kan påvirke denne arten. Og kanskje den blir påvirket i forskjellig grad i forskjellige områder av landet. Og lakselus er jo en av de faktorene som vi mener påvirker villaks. Men ikke nødvendigvis den viktigste, og ikke nødvendigvis den eneste heller. Men kanskje andre ting som næringstilgang, eller vassdragsutbygging, eller habitatødeleggelse, eller fiske for den del, kunne vært vel så viktige faktorer. Bare kjør! Ja, bra! Det var dårlige greier. I dag har det jo gått relativt dårlig. Vi har ikke lyktes med å fange utvandrende laksesmolt i Langenuen som vi har trålet i dag. Og det var vel ikke helt som forventet på de her værforholdene og strømforholdene, så mener vi at laksesmolten vandrer ut her. At vi ikke fikk noe i dag, det kan kanskje skyldes at en del av de tidlige laksesmoltene har gått, mens de litt sene laksesmoltene ikke har startet å vandre enda. Sånn at vi er i en periode midt mellom to utvandringstopper. Og derfor er det antagelig veldig lite laksesmolt i sjøen, og vi greier ikke å fange de få som er her. Kraftig regn i hvert fall på tirsdag i neste uke. Hvis det er måndag i Sognefjorden, så har det fordel å gå opp til Nordfjorden etterpå. Ja. Det ser ikke så gærent ut. Status nå i anleggene er jo veldig god. Nå har vi jo akkurat gjennomgått en storstilt kampanje på våravlusing. Men vi må være på hugget hele tiden. Vi må overvåke, telle, diskutere, samarbeide med andre oppdrettere for å få til gode tiltak.
dag skal vi telje lus. Det er på grunn, mye på grunn av villaksen, da, spesielt nå på denne tiden når smolten vandrer ut. Så må en telle da, en gang i veka så en har kontrollen på at en kan sette i hvert tiltak hvis at en ser at det begynner å komme påslag. Da. Inn og så lyfter du sånn at de får den ned. De siste tellingene har jo vært voldsomt bra her da, på anlegget. Da. Så jeg håper det har vært bra i dag også. Null. Da er ei fast. Ein. Null. Null. Der var en fin en. Her er null. Ja, det er null der òg. Ser jo bra rein ut da. Nei. Det er null. Nei, jeg syns tellinga i dag, den har jo vært voldsomt bra. Det var i grunnen sånn som forventet på en måte, da. Så det var jo voldsomt positivt. Så. Det lover jo godt fremover en stund. Det gjør det. Nå har vi nettopp gjort et vellykket trålhal i ytre delen av Nordfjorden. Vi har fanget tre laksesmolt på utvandring. Umiddelbart etter at fisken er fanget, så tar vi dem inn på labben, og så går vi gjennom en standard undersøkelse. Jeg tar en lengde først, og vekter etterpå. Denne var 14,5 centimeter og var 13 eller 14 gram. Etter at jeg har målt lengden på fisken og tatt vekta på den, så legger jeg den under lupa for å se om jeg greier å finne noe lakselus på den. Her kan jeg ikke finne noe lus i det hele tatt. Finnene er ofte en plass som lakselusa setter seg, så her bruker vi å finne en del. Denne ser veldig fin ut. Ingen lus der, og ingen lus på de andre heller, ser ut som. Her er jo en veldig flott liten laksesmolt. Heller ikke på denne siden så kan jeg se noe lus foreløpig. Nei, den hadde ingen lus i det hele tatt. Nå har vi bare fanget tre laksesmolt på det første halet i Nordfjord, så at vi kommer til å fortsette i flere dager til at vi har et tilstrekkelig materiale til å konkludere her. Men så langt så har vi ikke funnet lus på den fisken. Havforskningsinstituttet gjør jo en veldig god jobb for havbruksnæringen. Og det skulle vi gjerne ha sett, vi i Marine Harvest, at de får mye mer ressurser til å gå grundigere og gjøre mer av den type forskning. De resultatene som vi kommer frem til gir viktige råd både til forvaltning og næring for hvordan man skal håndtere problematikken med lus på vill og oppdrettet fisk langs norskekysten. Så derfor rapporterer vi kontinuerlig våre resultater gjennom sommeren, sånn at forvaltning og næringen kan justere sine tiltak i henhold til det vi finner.